feil, lille venn. Nå skal jeg spise deg. Og så skal du hjelpe meg til å åpne lukkede rom inni hodet mitt. Og så skal jeg begynne å huske igjen. Avtale? Det var for øvrig en veldig god pizza du hadde laget i går. Har du spist av den pizzaen? Ja, jeg fikk så fryktelig lavt blodsukker i sted, så jeg måtte ha et par biter. Men jeg håper ikke at det gjorde noe. Jeg beklager, det var veldig lite taktfullt av meg, men jeg... Neida, men det er helt død minutt, Blom. Nå tror jeg faktisk at du skal... Gå og legge deg litt, ja. Nei, men jeg skal lage ferdig aftenteen til fru. Ja, men det er ikke noe problem. Jeg kan lage te til farmor, og så kan du gå og hvile, Blom. Nei, men jeg har mine... Jeg bruker disse brillene her. Jeg har mine forpliktelser, ja. Men kjære deg, Blom, gå nå og legg deg litt. Se der ute, det er maursluker. Jeg spiser epler. Nei, det her var høyst uvanlig. Blom, vær så snill. Nå blir du med opp i annen etasje, og så skal du legge deg godt under dynen, hva? Nå. Skal det bli te? Blom? Men vet du hva? Nå synes jeg faktisk at du skal bli med meg opp og så legge deg litt rolig ned under sengen så du får hvilt deg litt. Blom! Hæ? Vet du hva? Her har jeg vært før. Jeg har vært her før sammen med Kristian. Under bordet her. Dritings sammen med Kristian. Det har jeg vært. Har du glemt aftens, Blom? Dette her er helt sprøtt. Du må komme oss og se. Hva er det du tøver med? Altså, det er jo... Dette her er kaniner, hybelkaniner. Jeg har aldri sett hybelkaniner. Blom, bare la dem løpe fritt, du. Nå, men nå skal de løpe. Hvem er det som skal løpe? Du skjønner, vi mistet en ring under her, og så er Blom nede og... Nå må dere følge med her, for nå starter de. Åja, akkurat. Ja, men det går bra. Ferdig. Gå! Heia, heia, heia! Sånn ja, der ja! Heia, heia, heia! Og der! Er han finne på noe rart nå, da? Jeg skulle ha satt penger på han grå, han agora kanin, for dette var han som vant. Da tappte jeg 5000 kroner, ja. Akkurat. Har han feber, han? Du skjønner, han er litt varm, det er han. Er det noen som er syke her? Nei, langt derifra. Herregud, han babler jo. Er det noen som babler? Du, altså, nå får du Blom i seng, må det min eneste gang. Akkurat, det er det jeg har sagt. Skal vi danse? Ja, vi kan godt danse, men vi hviler oss litt først, synes du ikke det, Blom? Så, det er så deilig ved kysten på denne årstiden. Jaha. Har du med solkrem? Solkrem? Badet du i dag? Det gjorde jeg. Å ja, badet jeg selvfølgelig.